Hi kakanakan, so adaki nyayo iti nag-challenge ka na antiyo nga agsao iti Norwegian in 24 hours. My God, challenge ba day jay? Lagi nga makamo ay na-fluent na antiyo nga agsao iti Norwegian. Siyempre palastog kumata naleng agsao ti Ilocano, naleng pagsao ti Norwegian. Ta isong arod ti sao ditoy, inti lugar ko ditoy abroad, iti Norway. So mabaling kamat nga sampulan kat, no, mabalbalin, tatno lang nga mabuhay yung makita yung nalaing nga agsao ti kasi na antimi ko na yo. Sige nga rodrog yan, anteng arod dito Norwegian challenge tayo nga rod 101. So ti panagsao ni Antiyo ti Norwegian hang aja ngay kaslangay national language dito nga tinagan ng katbukmol. Gamit tayang ko probinsya so dati dialect da. Kaslamat kanya tayo dita Pilipinas nga ti Ilocano hang agpadpada ti Ilocano iji Pangasinan kan iji Ilocos nga agtintin na rosda. So nagsauak di sa umi diti nga dialect mataros ang daklat ta iji sa bali nga lugar kasjay. So dito nga arot pakilalak simple lang tabak agdaringo ti agong na Antiyo. Dapat yan. Hi allesammans, det är Antibanget här. De kallar mig för Antibanget men det är inte mitt efternamn. Det är bara en sån karaktär här på YouTube som jag lagar. Ja, plötsligt snackar jag norsk. Det føles väldigt rart ut att göra detta. Men jag har fått sån utfordring fra en fan av meg. Så utfordrer meg til å snakke norsk på 24 timer, men jeg skal ikke gjøre det. Egentlig gjør jeg det over 24 timer til vanlig, for jeg snakker jo bare norsk på jobb og til vanlig ute. Jeg er opprinnelig fra Pangasinan i Filippinene. Jeg har bodd i Norge i snart 8 år og jobber som nattevakt på et sykehjem. Og samtidig så holder jeg på utdanning for å bli godkjent sykepleier i Norge. Så forhåpentligvis blir jeg ferdig i sommer, og så kan jeg jobbe som sykepleier da, på et sykehjem eller hvor som helst i Norge. Jeg trives veldig godt her. Jeg liker veldig godt Norges natur, Norges folk og Norges mat, ikke minst. Men, ja, hva skal jeg si? Jeg vil bare si tusen takk for alle mine abonnenter og seere som ser videoene mine, som sier at de liker mine videoer, og at de gjør deg glad og ler av det samtidig. Så tusen hjertelig takk. Til alle som lurer på, så bor jeg i Vestlandet her i Norge, så her er det faktisk bedre vær, skal jeg si. Jeg vet ikke hva det er jo selvfølgelig preferanse på været, egentlig individuelt, så for meg liker jeg best når det er varmere da, for da tåler jeg ikke så mye kaldt. Men av og til så elsker jeg jo når det kommer snø og sånn, så jeg liker det faktisk, og grunnen til at jeg flyttet til Norge, for det er alt for varmt i Filippinene egentlig, så ja. Så mange takk til alle som støtter meg frem til nå. Det er faktisk av og til så skjønner jeg ikke hvorfor folk fortsatt ser på mine videoer, for av og til så er det jo bare for tull. Til alle som er fra Norge, alle som er fra Norge som snakker og forstår Ilocano, så håper jeg dere kommer til å se mine videoer da, og alle som er selvfølgelig her i Europa, i nabolandene som i Sverige og Danmark, som forstår også Ilocano da, så håper jeg dere får se meg og støtte min YouTube-kanal. Jeg skal si at jeg også er på Instagram, og jeg også er på TikTok nå. Og jeg har også en Facebook-side som heter, ja, bare som meg, Antibanget. Så jeg håper dere skal følge meg alle sosiale mediene mine. Så tusen takk for at dere tok tid for å se denne videoen nå. Selv om det er egentlig bare
ikke tull heller, for da jeg skulle jo vise selvfølgelig kunnskapen min på å snakke norsk da. Så det er jo selvfølgelig kanskje spennende, og samtidig gjør mine seere, mine støttere, det er sant nå, jeg vet ikke om jeg snakker rett nå, egentlig. Det gjør meg fascinert eller imponert, enda mer imponert av meg da, med den kunnskapen eller, hva skal jeg si, talent jeg har. Det er jo å snakke norsk, selvfølgelig. Jeg setter stor pris på at mine følgere sier det altså. Så tusen hjertelig takk for at dere er alltid der for meg, og at ja, det er veldig, veldig rart å snakke norsk nå foran kamera med denne karakteren som jeg lager da. Så kjempekjekt, tusen hjertelig takk for alle støtte og all hjerte og kjærlighet til meg, og ja. So, daytan kakanakan, napagbigyan ka, napasao actually si Norwegian, tanian. Okay lang, ada kami limit na tipa nag-Norwegian ni Antiyo. After 2 to 3 minutes, medyo agdara ta agungkon. After 1 hour, ada yun, makuma ako, kumatos na Antiyo. Joke lang, ay na syempre, pakita tayo at kinalaing tayo mga rodma niya. Si tayo pa yung Ilocano, Diyos ko. Sige nga, sabi lang kung man nagustuhan nyo dito, simple lang, basit nga video. Something new, something fresh, para kanya gabi, never ko pa yung naarami dito nga video niya, agsa o tinarwi dyan. Sige nga, kakanapan, thank you so much, manan.